Kan du Ja, vi elsker? Nei, det kan jeg ikke. Den norske nasjonalsangen? Nei, jeg kan ikke. Jeg har aldri hørt den. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet hver bit over vannet med de tusen hjem. Nei. Ja, vi elsker dette landet. Furet hver bit over vannet. Furet, men jeg vet ikke hva betyr det. Det gjør ikke vi nordmenn heller, det er ikke så farlig. Ja, vi elsker dette landet, ja. Ja, og så? Ikke noe mer. Vi gjør alt, alt for Norge. Offrer og om vi må. Ja, vi elsker dette landet som det stikker frem. Furebæri over landet, helt til tusen hjem. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor. Og en sak at han sånn senker drømmen på vår jord. Og en sak at han sånn senker drømmen på vår jord. Det kan det være. Takk skal du ha, kjempefint.